heter Nils, og har jobbet her siden 2014. Jeg Susanne, jeg har jobbet i ENERGYNEST I snart 6 år. Knut Langehaug, sivilingeniør I konstruksjonsteknikk. Sepideh, project engineer at ENERGYNEST. Vi jobber med termiske batterier. Vi lager varme I betong. I en spesialbetong som vi har kalt heatcrete. Så det som Lego byggkloss, man stabler I høyden og setter I bredden. Vi green energy producer. Ja. Mm-hmm. Kundene våre industri, som skal da gå over fra å bruke fossile brennstoff til å bruke miljøvennlige energikilder. Da kan vi lagre energien og ta den ut når vi trenger. Og selvfølgelig så prøver vi å redde jorda. What we have learned at university was something theoretical mainly. It makes me proud of myself. Okay, I have learned something and I can use it now for the better future. Veldig variert arbeidshverdag. Jobber veldig mye på tvers av disipliner. Her du en del av et miniteam, så du mye mer involvert I å designe og komme med dine forslag. Man får mye ansvar. Men her du med fra start til slutt. Veldig spennende å føle at man kan bidra I så stor grad som man gjør her. Da. Så jo hvert prosjekt unikt. Always you have new challenges, new lesson learned. Som et selskap som nå har en solid og stor investor I ryggen, så vi også mye tryggere på oss selv. Det mange som har skjønt at dette en bra teknologi. Nå vi I vekstfasen. Små, men solide og jævlig bra. This is a very nice place to work. Vi flinke til å gjøre sosiale ting. Sommerfest må man jo ha, selvfølgelig. Jeg glad I å arrangere. Vi trenger folk som har forskjellig bakgrunn og forskjellig kunnskap. Fremoverlente, morsomme. Folk som kan tenke nytt og tenke innovativt. Og lagspillere veldig verdifulle for oss. Don't afraid to be creative and share your ideas with the team. Bli med oss. Enjoy the ride. Welcome to the company.